Hallo! Velkommen tilbake til enda en ny video. Jeg sitter nå godt plantet i sofaen her. Det kanskje ikke verdens beste bakgrunn, eller lys, eller noe som helst, men jeg tenkte at jeg hadde lyst til å sitte litt komfortabelt i denne videoen her, så da ble det sofaen. I denne videoen her så skal vi gjøre en ting som jeg synes er så gøy, og jeg har gjort det flere ganger på kanalen tidligere. Det å teste nyheter som i butikken. Jeg vet flere andre youtubere, og kalte jeg nettopp meg selv youtuber? Jeg ikke det, jeg orker. Jeg ser ikke på meg selv som det. Men uansett, jeg har sett veldig mange youtubere lage sånne her type videoer der de tester butikknyheter. Jeg vet ikke, hvis noen føler at det noe sånn her, at jeg hermer etter noen, så har jeg gjort det her på kanalen flere ganger før. Jeg har bare slettet en del av de videoene. Jeg tror fortsatt noen ligger ute, men jeg har drivet og renset gjennom en del videoer, så det ganske mange videoer som faktisk ikke finnes på kanalen lenger. Jeg vet ikke helt hva som greia, men det i hvert fall en del nyheter som har kommet i butikken nå. Og de skal jeg teste for dere, men før jeg gjør det så vil jeg bare be alle som ikke har abonnert på kanalen min enda om å gå ned, trykke på subscribe for å få med deg flere videoer her på min kanal. Det hadde jeg satt veldig stor pris på. Det jeg har kjøpt som vi skal smake på, det den lite god greia her. Det uten tilsatt sukker. Jeg trodde at den allerede fantes. Jeg så også den der med banan i butikken. Men jeg ikke stor fan av banan. Jeg ikke noe glad i banansmak på godteri og mat og sånn. Og heller ikke generelt banan. Så jeg tenkte det var bare idiot hvis jeg skulle kjøpe den. Det neste, det den her. Yoghurten. Det Gud! Uansett, poenget mitt var at det her en god morgen yoghurt. Det den uten tilsatt sukker. Så det pinja y gogo. Ananas og kokos yoghurt med granola. Og jeg elsker jo ananas, og jeg elsker kokos. For dere som kjenner meg eller har fulgt med på kanalen min, vet at jeg veldig glad i kokos og alt som har med kokos å gjøre. Så jeg veldig spent på den her. Det neste Sørlandschips. Med havsalt og eplesjekk eddik. Neste. Pringles med rice. Jeg tror de egentlig lagd av mais, hvis jeg husker riktig. Men den her lagd av ris. Og så skal det være med smak av tikka masala. Og det siste jeg har egentlig det jeg synes mest spennende. Freya melksjokolade med pepperkaker. Jeg ikke så glad i sjokolade. Det begynner å komme seg faktisk. Jeg liker det bedre nå enn det jeg gjorde før. Men jeg sykt glad i pepperkaker. Det aller første jeg har lyst til å smake på, det den her. Jeg synes egentlig ikke at de godmorgen-yoghurtene som har vært uten sukker har vært noe gode, fordi jeg synes at de smaker veldig kunstig. Jeg vet ikke med den her, kanskje den bedre. Jeg har ikke smakt alle heller. Noen sånn musli-greier her. Ok. Jeg føler helt ærlig jeg smakte den før. Den var veldig god. Den smakte mest kokos. Og så hadde den en sånn syrlig ananas ettersmak. Jeg synes det var utrolig godt. Det de to tingene jeg elsker mest i hele verden. Jeg gir den en sterk terningkast 6. Skal vi ta et av potetgullene? Jeg tror vi kan starte med... Vi starter safe, så vi starter med sørlandschips. Jeg føler det det safeste valget. Jeg blir litt sånn... Oi. Det var ikke så ille. Først synes jeg det var litt ekkelt, men så gikk det egentlig ganske fint. Det smakte bare vanlig salt sørlandschips, bare med en sånn der syrlig ettersmak. Åh, nei, jeg vet ikke. Jeg ble litt skuffet. Jeg synes ikke det var en sånn kreativ greie å komme med. De har vært så jævlig kreative tidligere. De kunne finne på noe bedre. Hva med for eksempel forrikål? Altså, nå ikke jeg noe glad i forrikål, men altså, hvis de skal komme ut med det nå, det jo midt i forrikålsesongen, kunne de ikke lagde. Er det gøy? Sørlandschips med smak av forekål. Vi går videre til... Oi, Mr. Litago. Nei, jeg må gi den terningkast først. Den får en terningkast
Vippe mellom 2 og 3. Nei, den kan få 3, for den var ikke spyekkel. Hæ? Den smakte mye bedre. Den her smakte mer kakao. Det overrasket meg. Jeg trodde ikke at den skulle være så god. Jeg synes den her var bedre, for den var ikke like søt. Og noen ganger så synes jeg det blir litt for søtt da, med vanlig sånn sjokolademelk. Men den her ble veldig mye bedre. Jeg likte den skikkelig godt, så hvis du også synes at vanlig sjokolademelk er litt for søtt, så prøv den her. Den får en terningkast 5 av meg. Altså, egentlig skulle den gjerne fått en 6'er, men jeg er ikke så fan av sjokolademelk, så jeg klarer ikke helt å gi den en 6'er. Nå har vi denne potetgullgreia her. Det er Pringles, laget av ris. I smaken Indian Tikka Masala. Indian Chicken Tikka Masala. Jeg er veldig glad i Tikka Masala, men på Pringles. Jeg vet ikke, jeg føler de hadde veldig mange forskjellige sånne der matretter, sånn thai-greier og sånne asiatiske matgreier på de Pringlesene her. Jeg vet ikke hva som er greia dem, så... Oi, det smaker jo... Nei. Det lukter veldig krydder. Det lukter nesten litt taco-krydder, synes jeg. Ja, men jeg klarer ikke helt å sette fingeren på. Jo, det lukter litt tikka masala. Det var veldig rart. Men helt ærlig, jeg synes det smaker... Det er som om jeg hadde kjøpt liksom, jeg vet ikke, plane Pringles flak. Og så hadde jeg vært sånn, oi, de har ikke noe smak, så jeg bare dypper litt krydder jeg har i skapet på dem. Helt ærlig så synes jeg det smakte sånn. Lukte litt tikka masala, og ettersmaken var tikka masala. Jeg tror jeg vil gi den terningkast 4, for den var god. Jeg likte den mye bedre enn Sørlandschips sin greie. Men neste gang jeg kjøper Pringles da, så kjøper jeg ikke med tikka masala. Da kjøper jeg nok med salt eller paprika. Da vi kommer til aller siste, som er melkesjokolade med smak av pepperkaker. Eller med pepperkakebiter inni seg. Det kan bli veldig spennende. Veldig rart. Jeg klarer ikke helt å skjønne om jeg synes det var digg eller ekkelt. Først, når jeg begynte å tygge den, så var jeg sånn... Oi, det her smaker... Altså, jeg kjente at det var sånn kjeks, så jeg var sånn... Åh, det her er liksom Quick Lunch-sjokolade, da. Jeg er ikke så glad i Quick Lunch, så jeg ble litt sånn... Så fikk den der sterke pepper-smaken, sånn pepperkake-pepper-smaken. Etter hvert... Ettersmaken jeg sitter med nå, da, det er på en måte sånn en gammel boks med at jeg har spist sjokolade først, og så har jeg spist en gammel pepperkake som har, jeg vet ikke, hengt i vinduet eller til pynt, eller kommet fra et eller annet pepperkakehus som har stått hele jula, på en måte. Jeg likte den de kom med i fjor jul mye bedre, den der med mint, eller hva den var. Den synes jeg smakte mye bedre. Den her var sånn, jeg vet ikke, men den kan få en... Terningkast 3 av meg. Jeg ble egentlig litt skuffet, fordi at jeg begynte å like sjokolade litt bedre. Og jeg elsker som sagt pepperkaker, så jeg tenkte, det her kommer til å bli perf. Men det har ikke helt min greie. Jeg tror Bounty, lenge lever Bounty. Jeg holdt på å si de burde komme med en melkesjokolade med Bounty, men de har jo nesten gjort det. Bare at det var ingen som gadd å kjøpe den, så de har fjernet den. Takk. Det var alle tingene jeg hadde å smake på. Nå ble jeg litt kvalm. Ja, uansett. Nå føler jeg at jeg er in the game igjen, og klar for å lage nye videoer, så gjerne legg igjen en kommentar om hva du har lyst til å se videre på kanalen min. Husk å subscribe på kanalen for å få med deg flere videoer, og for å gjøre meg veldig glad. Og det har jeg satt veldig stor pris på. Husk å trykke like hvis du likte videoen, og så snakkes vi. Jeg bare hikker. Om ikke så veldig lenge. Ha det bra.